Mørekontroll har mange løsninger. Det vi skal se nå i dag ombord i Geir, det er systemet mLabel. Vi ble utfordret av rederiet til å utvikle noe bedre enn det som fantes. Og med en moderne plattform i bånd, så har vi tatt fram en løsning som er enkel, intuitiv og ikke minst veldig tilpasningsdyktig. Her står vi med en av tre arbeidsstasjoner ombord i båten Geir. Dette er filetstasjon, der de pakker ferdig filetert fisk. Du kan enkelt fra systemet her velge fra databasen. Du kan også velge fra favorittene. Du får en forhåndsvisning om hvordan etiketten ser ut. Og er du fornøyd, så sender du den direkte til printeren. Med kobling til skyen kan vi også gi rederne en oversikt over fangst og inventar i fryselagret til enhver tid. Her har vi nettbrettet for HG-fryserne, der du legger inn hva type fisk som er hvert kammer, før du sender det videre ned til fryseren. Etter at fryseren er ferdig, så kommer det opp igjen og blir automatisk plukket av roboten, og merket automatisk i den rekkefølgen du har lagt inn. Siden hele systemet er sammenkoblet, så kan du også fra nettbrettet printe master og filet. Betjene alle fryserne. Du kan også gå gjennom databasen, oppsette, og du kan se fangstrapporten fra alle systemer. Vi har også et oversiktsbilde over fryserne. Hvis en fryser er i prosess, så vil startstidspunktet og tiden vise her. Pakkemaskinen vil ha på en papirpose på den frosne blokka, før den går videre til applikatoren, hvor etiketten blir automatisk påført, før den blir sendt videre til fryselagret. Vi i Mørekontroll leverer skreddersøm til mange typer næringer. Fiskenæringen har tatt veldig godt imot systemet vårt mLabel. Dette er et system vi kommer til å satse på, og det vil komme veldig mye spennende fra oss i tida fremover.